Velkommen til Månens mening. Mitt navn det Simon, og med meg som vanlig... Oddbjørn Hasle Finstad. Hva det du skal mene om den måneden her, Oddbjørn? Nå vi jo I en veldig spesiell situasjon, som vi ikke har opplevd makene til tidligere. Og min månens mening handler om at vi kan komme styrka ut av det her. Og nå tenker jeg på bedriftene da. Så I stor grad kundene våre tenker at for hvert problem så det ofte flere løsninger. Og det det har jeg litt lyst til å mene litt om og ha litt fokus på. Hva det egentlig du legger I det da? Det umulig for meg å kanskje sette seg inn I situasjonene til mange. Mm. Men mange opplever at livsgrunnlag blir tatt fra dem I forhold til oppdragsmengde som uteblir. Man har blitt beordret å stenge, og så videre. Det som alle står igjen med, eller mange står igjen med, det jo tid. Det stemmer. Og da det litt det å finne, ok, jeg kan ikke jobbe med de tingene jeg vant med å jobbe med, men man kan fortsatt jobbe. Og hva det vi da skal bruke tiden til? Det kan være alt fra å revidere HMS-systemene sine, eller kvalitetssystemer. Det kan være at man skal etablere et kvalitetssystem, sånn at man søker forbedringsprosesser I hvordan det var før, og hvordan man tenker det kan være etter. Mm. Som du sier, det vanskelig å vite hva som treffer alle, fordi selv om noen går nå har dårlige tider, da, ja. Så det jo andre som opplever veldig pågang. Ja. Hvilke bransjer det egentlig som har det nå om dagen? De som du sier da, har mye arbeidsoppgaver nå om dagen. Mm. Vi har matvare, vi har NAV, vi har helsesektor, til dels, eller enkelte deler I hvert fall, transportbransjen. Mm. Så det næringer hvor det mye å gjøre. Mm. Enkelte næringer det kanskje uforandret, men så står det en veldig stor andel igjen. Som nå egentlig har frafall av ordremengde, ikke får inn varer som bestilt, folk kjøper ikke eller bestiller ikke, og man også beordret å stenge butikken. Servicenæringen med overnatting, matservering, vi har frisørbransjen, vi har også en del av helsesektoren I forhold til fysioterapeuter, kiropraktorer. Det mange næringer da, som står med tøffe tider nå. Mm. Og det I utgangspunktet hit jeg tenker at folk kan, eller må da, prøve å angripe mulighetene I den posisjonen her, I stedet for å innfinne seg med alle begrensningene. Ja. Så hvordan skal man gå frem da, for det første? Nei, det vi ser noen lykkes med, også å tenke på andre måter å levere samme produkt på. Og utfordre, kall det normene for hva som normale leveranse. Mm. Videokonferanser, opplæring, det kan være kommunikasjonsplattformer. Og tenke hvordan vi kan følge opp og gjøre jobben vår. Men på en annen måte. Mange tilbakemeldinger jeg får I jobben min som HMS-rådgiver at det vanskelig å finne tid til å sette seg ned og lage de her systemene. Å utnytte den tiden nå en gyllen mulighet, for det arbeidsoppgaver som man kan på en måte få gevinst av I lang tid etterpå, I forhold til at man har tenkt gjennom rutiner for sikkerhet, rutiner for kvalitet, og leveranse. Og det kan man tjene på I lengden. Å bruke tiden på det nå, det tror jeg en gevinst. Har du noen eksempel på det du forklarer? Ja. Hvis vi ser på en revisjon av HMS-systemet, da, så setter man seg ned med risikoelementene. Nå har vi lært litt også, I forhold til hva det potensielle risikoelementet, hvordan det kan påvirke oss. Men da se på hvilke tiltak vi gjør, forebyggende tiltak. Hvilke prosedyrer det som ligger I forhold til da skåne, ikke sant? Eller redusere sannsynlighet for ulykker, skader, sykefravær.
det det ene biten av det. Når jeg snakker om kvalitetssystemer, da tenker jeg på ikke nødvendigvis hvilke prosedyrer som ligger, men hvordan det fungerer I praksis, at man kan evaluere litt om hvordan det produksjonslinjen går fra ordre til leveranse. Hvordan flytprosessene, og det noe her man kan gjøre mer effektivt og bedre I bestillingsfasen, I behandlingsfasen, I leveransefasen. Så det egentlig ja, så konkret jeg kan gjøre eksemplene nå. Ja. God tanker, Oddbjørn. Jeg tenker vi runder av der. Det var alt fra Månens mening den gangen her. Husk å sjekke ut fagbloggen vår, blogg.kronijobb.no. Så har vi også en egen side nå, hvor vi har samlet alt koronarelatert innhold, som du kan se på våre hjemmesider. Følg med I neste episode.